Hei, jeg heter Fabian Stang, og jeg ordfører I Oslo. Og I høst det, som du vet, kommunevalg I Norge. Har du stemmerett, så har du også mulighet til å være med på å bestemme. Hvis du misfornøyd, så hjelper det ikke bare å gå rundt og klage. Du må bruke stemmeretten også. Det hjelper I hvert fall ikke. Og hvis du usikker på hvilket parti du skal stemme på, så tror jeg du skal følge en annen kanal enn denne. Her på TVNorge de opptatt av helt andre ting enn valgkamp. Gud, for en jordebok.